Hei og velkommen til Emil spiller, ja, som kanskje dere som har spilt det ser, Kirby Epic Yarn. Da starter vi. Nå fikk ikke dere sett før-introen. Dere som har spilt det før, ser kanskje at jeg åpner en ny verden, starter en ny verden. Men da begynner vi. Boomy! Select one player. Hvordan skal vi... Ja, jeg fikk det til. Rumbum. Shamanama. Shamanama. Hey you, water boy. Smackaroo. Boomer. Smackaroo. Ja. Nei! Ok, nå kan det komme igjen. Smackaroo. Smackaroo. Nei! Ok, nå skal jeg klare det. So we need to see up. Der, ja. Smackaroo. Smackaroo. Sånn. Skal vi klare til å skrive nå. Pinging. Så. Haha. Jeg tok den fra deg. Nå kan jeg drepe deg med den. Smackaroo. Pinging. Smackaroo. En boks. Smackaroo. Ting til huset jeg kommer til å få snart. Smackaroo. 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 Si bra hvis dere synes det er dårlig at det er smackaroo. I kommentarfeltet. Smaka, maka, ru, lu, smile, smile, smil, det er så god lyd. Nei. Nei. I'm a cube, I can... Smackaroo. Oh, boom! Håper jeg får 3, eller 2. Ja, 2. Gullstjerne på første bane. 2, 3. Da, nå vil det komme seg. Det tok veldig kort tid, så. Thanks for your help, the blue yarn boy said. Not that I needed it. I'm Prince Fluff. Ever since Yin Yarn the sorcerer ripped Patchland into 7 pieces, you just can't go anywhere without running into these horrible... But Fluff was interrupted when they were attacked by a huge 3-eyed blob of yarn. Yuck! Stop it! But before the blob could eat Prince Fluff, Kirby transformed and smashed it to smithereens in a most spectacular fashion. Among the little blob bits there was a shimmering piece of spiraling yarn. That's it, that's a piece of the magic yarn, Fluff exclaimed. This was what Prince Fluff had been looking for. Oh.
Wow. Her er 2 verdener. The yarn weaved its way into the fabric of the kingdom and stitched 2 pieces of patchland together. What about the other pieces? I've got to find the rest of them. Kirby, always happy to help, decided to help his friend recover the missing pieces, and the two began their journey to stitch patchland. Nå tok det lang tid med den reklamen der. Ja, men skoselig da. Han fikk jo som venn. En venn. Peach Castle. Grassland. Og sånn da. Smakkaroo. Og smakkaroo. Og ja, jeg skjønner. Jeg vet ikke. Nå er vi ikke svart. Flat igjen. Vi var i huset til en liten stund da. Ja, jeg vet alt her jeg må gjøre. Jeg har spilt dette spillet før. Ja, jeg startet med en stol. Bra. Der. Så er jeg så glad for en stol. Ha det da. Ha det da. Ja, da kan jeg stikke igjen. Fordi recording the house kan vi gjøre senere. Nå, akkurat nå tenkte jeg skulle skynde til andre levelis i rekker. Bare fort. Nei da. Og så skal du ta så ha det. Så at det tar lengre tid. Nå er det 3 minutter igjen av videoen, så cirka. Jeg er litt dårlig på å stoppe tid og ta. Bare så du vet det, hvis denne videoen blir litt for lang, så kommer det til å stoppe av seg selv. Og da får ikke jeg sagt takk for meg og ha det bra. Så jeg får si det på forhånd nå.